Jeg gikk en tur på do, som man må gjøre av og til. Men når jeg kommer tilbake fra doen, så ser jeg at alle sultstreikere er arrestert, og at det bare jeg som er igjen som en såkalt frimann som går der. Og da ble jeg litt sint og gikk på den her norske løven og sa at sultestreiken fortsetter.